Thank you.
thought I was safe in it. Pumpen, jeg fikk den her stopp litt. Jeg fikk den her. Så fikk jeg den, skal jeg sette opp foten, skal jeg gå for den. Ja, jeg var helt ferdig. Ja, jeg var skikkelig spent da. Jeg var, åh. Nei, det klippet du gjorde, det og det nøttet der, det var sånn, Det er liksom
tre.